På avtrekken her har Hans Christer Holund en liten sjanse likevel. Han taper masse tid i hvert fall her, Andreas Fjorden. Det. Ja, fem mil er fem mil. Det er ikke fire mil fortsatt. Der har han bare halvminuttet. Det er under halvminuttet. Nå har han tapt nesten halvminuttet på noen få kilometer, men nå bikker det ned på 28 sekunder. Ja, det er halvert. Han er ferdig med å få det. Han har fått hammeren, Andreas Fjorden. Han må innom Sturens bakeri og ta et wienerbrød, skal han berge der. Ja, det ligger ikke noe bakeri oppi her dessverre, men det går nedover. Åh, de verste bakkene er over. Se hvor sliten han er. Han har sett ut som en million i 4,5 mil. Nå har hammeren slått inn på Andreas Fjordre, og de neste kilometerne inn, det blir tøft altså. Ja, han klarer dette, Andreas Fjordre. Han har tatt seg sammen nedover. Jeg var litt sliten oppe på toppen, ja, men dette holder. Han har våknet igjen. Kanskje fikk han et wienerbrød fra Sturens bakeri tross alt. Ja, akkurat i tid i så fall. Du verden for en imponerende femmil denne nykommeren leverer. Ja, fikk nesten ikke gå NM i fjor, da var han for dårlig i sida. Endelig får han sjansen på femmil, og det er en ny juvel på femmila vi ser her. Ja, du er den for et løp. Det hjelper ikke å være olympisk mester eller verdensmester eller noen ting. Fikk ikke være med i fjor. Den går fra null til gull her. Andreas Fjordre, en sensasjonsseier på femmila igjen. Det var det øke på slutt. Den hadde gått ifra Holund med 11 sekunder. Ole. Andreas Fjordre, hvordan ser du det akkurat nå? Nei, bra. Ja, det er bra. Det er artig. Hvordan er det å vinne ei NM 5-mil? Nei, det er jo stort det. Ja, det er jo litt en distanse å vinne det. Ja. Som Jan Post sa, fra null i fjor til gull i år. Hva er bakgrunnen for at du kommer som en komet og slær alle i dag? Hva er det du har gjort? Trent aldri bra. Ja, det. Sånn er jeg svaret. Ja, hvor mye mer er du trent enn alle andre da? For jeg tipper alle andre bak deg også er trent ganske mye. Nei, det er ikke hvor mye andre enn jeg har trent, men jeg har i hvert fall trent bra. Kanskje i overkant, da er jeg ikke på. Det var jo en høst uten og mye trening på grunn av litt for mye. En periode her i sommer, så. Du var overtrent? Ja, det ble litt for mye en periode her, ja. Men jeg er tydelig på at jeg har inntatt seg godt inn igjen da. Hva slags løpsopplegg hadde du i dag? Nei, det var bare å gå ut i sin fart. Ja, jeg har ganske lite respekt for distansen egentlig, så jeg gikk ut i overkant nesten, vil jeg påstå. Men jeg har klart å holde helt inn. Så. Når merker du at du kanskje gikk på en liten overtenning? Når jeg... Merker du at du kanskje gikk på en liten overtenning på slutten der? Du tappte litt tid til opp, beviser vi Holund. Ja, nei, følte aldri at jeg kom ut og slukte ned. Jeg følte jeg skulle stå distansen bra hele øyen her. Så det var bare at Holund her, når jeg har en gir om, så går det fort da. For deg som legger i så mye trening som du har gjort, og så kommer du hit og vinner NM-guld på femmila, som er denne distansen som er legendarisk. Hva betyr det for inspirasjonen til å satse videre for deg? Nei, den inspirasjonen var egentlig stor fra før, men det er jo klart det minsker jo ikke den. Det gjør ikke det. Hva er det neste for deg nå da? Del 2 blir det, NM del 2. Mm. Som blir neste. Gratulerer med dagen. Tusen takk.